Og da kan vi ønske velkommen Ingrid Opdahl, du forsker ved Institutt for forsvarsstudier. Hvorfor Krim og hvorfor Ukraina så viktig for Russland? Vel, Krim ligger jo strategisk veldig sentralt til i Svartehavet, og det jo også derfor den russiske Svartehavsflåten og den ukrainske har baser der. Det som er viktig å huske på her er jo at den russiske Svartehavsflåten har vært stasjonert der med greie avtaler for den russiske flåten siden Ukraina ble uavhengig. Sånn at hva som har endret seg i det strategiske bildet nå nylig, det er litt vanskelig å si med utgangspunkt i Krim, men med utgangspunkt i Ukraina så er det klart at den politiske situasjonen der har endret seg. Står denne situasjonen, holdt jeg på å si, på to ben, en på Krim med sin russiske historie, og den andre delen som er Ukraina, hvor en stor del av Ukraina ser mot Vesten og ikke mot det tidligere Sovjetunionen? Det er nok til dels forskjellig dynamikk med Ukraina og det som foregår på Krim. Samtidig så har jo Krim hatt en litt uklar, men autonom status innenfor Ukraina, og situasjonen der har ikke vært veldig tilspisset, selv om det er klart det har vært misnøye med litt forskjellig språklovgivning, og det har ikke vært enkelt forhold til Kiev alltid, men det har ikke vært så veldig tilspisset før nå. Men hvorfor kjører en Putin så hardt på dette som han gjør? Er det fordi at dette er personligheten Putin som snakker da til Russland i stedet for å ta hensyn til de vestlige reaksjonene, de sterke reaksjonene, fordømmende fra verdenssamfunnet? Det er klart, det er absolutt et element. Det er jo, noe av dette er jo for indre bruk. Det må man liksom ha med seg da. Men en annen side av saken er jo at et nasjonalistisk Ukraina, eller et veldig ukrainsk Ukraina, ikke er et veldig godt eksempel for resten av det postsovjetiske området, fordi at der ønsker man jo å ha russisk innflytelse og ukrainsk, en veldig uavhengig ukrainsk utenrikspolitisk linje, for eksempel, er jo noe som vil tale Russland på mange måter rett midt imot. Og så er det også det der med folkelig oppstand som har vært et veldig viktig element for Putin, og det er klart der ser han sammenhengen, regner jeg med russisk utenrikspolitikk veldig tydelig, at man vil ikke ha det eksempelet i det postsovjetiske området, at folkelig oppstand lønner seg, at folkelig oppstand kan gi noen endring. Det er et veldig farlig eksempel da. Men er det noe element som det vanligvis er i storpolitikk, noen økonomiske interesser som ligger i bunnen der? Når det gjelder Krim som sådan, så er jo det en region som innenfor Ukraina har vært forholdsvis underutviklet, og nok har uten at jeg kjenner detaljene, har fått veldig mye overføringer fra sentrum. Altså ikke en veldig velutviklet, det er ikke den spydspissen i ukrainsk økonomi det er snakk om. Det er jo veldig sentralt turistområde selvfølgelig ved Svartehavskysten, og det er det Krim lever av. Men så er det så dette her at gjennom Krim så kan man da sette eksempler for hvor hardt ukrainsk økonomi kan bli rammet. Sånn at det er jo da naturlig å tenke på at i Øst-Ukraina, som er økonomisk ganske tett knyttet til Russland, veldig avhengig av russisk gass fordi det er mye stor industri og sånn, at det å vise at det vil ha negative konsekvenser å vende seg vekk fra Russland, eller å være mindre vennlig innstilt overfor Russland, det er et viktig eksempel da. Men vi ser vel også et gufs av den kalde krigen her, og hvor farlig, hvor risikofylt er hele situasjonen storpolitisk sett? Vel, den er veldig anspent. Og der er det vel to ting. For det første så er det klart det er urovekkende at den russiske retorikken, særlig på hjemmebane, er såpass antivestlig og også anti-ukrainsk, altså at man legger vekt på at dette her, at Russland er omringet. På den andre siden så er det jo også klart at hvis man da går til sånne utenrikspolitiske
skritt som som det är att sätta hänsyn till till ja vad ska man säga si? Alltså till en slags sån expansiv tankegång då att det går föran alla möjliga ekonomiska intressen som man måste tänka sig att att Ryssland är ju väldigt integrerat i världsekonomin att detta sätts föran det är ju med på att sänka det generella tillitsnivået till Ryssland som aktör då. Ja. Ingrid Oppdal, som er forsker ved Institutt for forsvarsstudier, tusen takk for at du var med oss.